Nå det på tide å få en NHH-alumni. Det Rolf Assev, som snart på vei ned trappen. Rolf var tidligere strategidirektør i Opera. Han har vært i Lillehammer olympiske komité, han har vært i Gelmyden Kise, og har nå funnet roen og lykken i Startup Lab, der han partner, så en oase av deilige startup-bedrifter her i Oslo. Ta varmt imot Rolf. Ja, vi begynner på NHH. Husker dere første dagen nede i klubben? Vi satt der, og det kom underutvalg. Etter underutvalg kom syngende og dansende inn. Og som førstekulisser så syntes vi, dette var helt fantastisk. For en gjeng! Så mange mennesker med så mye forskjellig bakgrunn. For et mangfold! Wow! Faglig sett så var Handelshøyskolen ganske trygt. Vi ble lært opp til å bli mellomledere i norsk industri. Vi lærte om regresjonsanalyser, og vi lærte om langtidsplanlegging. Det var ganske viktig. Jeg husker Per Gyllenhammar var på symposiet i 1985. Hans hovedtale gikk på det viktigheten av å legge planer som har vært i 10 år. Og stjerneeksempelet den gang, det var Kodak. Dette var 1985. Mye har skjedd siden den gang. Her er kule fra 1984, og oppe i høyre hjørne, venstre hjørne, så jeg. Og når man zoomer inn, så ser man noe fascinerende. Når man begynner å titte litt, så ser man at her var det ikke mange utlendinger, i hvert fall ikke når man ser på navnene. Så tenker man, var det egentlig ingen utlendinger på Handelshøyskolen en gang? Og fakta det var faktisk nesten ingen utlendinger på Handelshøyskolen en gang. Men det var én. Han her. Det var en kar, Sergej het han. Foreldrene hadde immigrert fra Sovjetunionen, som det het den gang. Utrolig søt kar. Jeg traff han en gang ganske tidlig. Da var han på EDB-rommet, elektronisk databehandling het det den gang. Han var aldri nede i klubben. Der var han hele tiden. Han hjalp meg med noen floppy-disker og kopiere det. Men jeg holdt litt kontakt med han, og etter en liten stund, etter 4 år, så traff jeg han igjen. Da sa han til meg, vet du hva, Rolf, jeg har kommet inn i USA, jeg har fått et stipend på Stanford. Jeg drar til Stanford. Spennende, sa jeg. Send meg et brev eller postkort når du er der, og kanskje jeg kommer og hilser på. Så fikk jeg et postkort noen år senere med et bilde av seg selv. Det var fargebildet. Og da sa han, nå jeg ferdig med PhD-en, og nå har jeg truffet en annen kar som jeg skal starte et selskap med. Han heter Larry. Og sammen så startet et selskap som de kalte Google. Et fascinerende selskap. Det veldig få som klar over at Sergej Brin studerte på Handelshøyskolen i 1984 sammen med meg. Men det heller ikke poenget. Poenget nemlig at vi som var i klubben hver eneste helg, og vi som drømte om å bli som alle de andre på Handelshøyskolen, og få seg en jobb som mellomleder i norsk industri, vi fikk den jobben som mellomleder i norsk industri. Mens de som var litt annerledes og gjorde ting litt annerledes, de kom om mulig enda lenger, sånn som Sergej. Her tre andre amerikanere som ikke var amerikanere da de ble født, men som etter hvert immigrerte til USA. På eneste side er det en kar som heter Pierre. Han har iranske foreldre, er født oppvokst i Paris. Han startet et selskap som heter eBay. Og Huffington, som i midten, han startet et par selskaper, hun kom fra Hellas. Og han til høyre, han er født oppvokst i Sør-Afrika, studert i Canada, og lager noen biler i USA, blant annet. Alle disse immigranter. Alle har flyttet, alle annerledes i utgangspunktet. Faktisk, når man ser på de ledende selskapene i USA, så 40% av de største selskapene i USA i dag etablert av immigranter eller barn av immigranter. Det ganske fascinerende. For hvis vi tenker oss selv, hvor mange store norske selskaper etablert av immigranter? Ikke veldig mange. Og hvorfor finnes det ikke? Det nettopp den gjengen der. Det vi som driver den butikken, vi som trodde at vi var så unike og så hadde så stort mangfold, som satt i klubben der og smilte og lo av svever og alle som var der. Vi tok feil. Vi var klin like.
Og vi gikk 4 år på handelsskolen og ble enda likere. Og så har vi jobbet 30 år, så har vi blitt enda likere. Det hvite menn som pusher 50 som styrer norsk industri i dag. Det også noen kvinner, alt for få. Jeg husker da jeg gikk på handelsskolen, var det 50% kvinner. Det skulle vært mange flere kvinner. Men vi alt for like, og vi tenker alt for likt. Dette ledelsen i et norsk børsnotert selskap. Hvilket børsnotert selskap det ledelsen i? Det ledelsen i 95% av alle norske børsnoterte selskap. Sånn ser det ut. Det er 6 stykker, det er 5 mannfolk, og så det en kvinne som gjerne HR-direktør eller markedsdirektør. Så trist det. Og det enda verre, for hvis du ser på styret, så har man riktig nok fått 40% kvinner, for det man nødt til, men det ikke en dråpe mer enn 40% kvinner. Og så aldersgrensen her, 60 år må det være for å være med i et børsnotert styre. Utrolig trist. Det lukter jo ikke veldig mye nyskapning av dette her. Vi jo klin like. Så hva kan store selskaper lære av startups? Det 2 ting. 1. Mangfold. Mangfold selve maskinen i innovasjon. Jeg jobbet selv i Opera Software. Det var Jon von Teschner og Geir Ivarsen som startet det. En kar fra Island og en kar fra Norge. Tanken der var at vi skulle være internasjonale fra dag 1. Det betyr at annenhver person vi ansatte kom ikke fra Norge. På hovedkontoret i Oslo så hadde vi 56 nasjonaliteter. Det gjør noe med en organisasjon. Det gjør at man tenker annerledes. Vi ansatte unge, sultne folk fordi vi ikke hadde råd til å betale eldre folk. Unge, sultne folk kan man stole på. Hvor gammel var Steve Jobs da han startet selskapet sitt? Eller Sergey Brin og Larry Page? Unge mennesker klarer å få til ting, men du må gi dem ansvar. Suksessen til Opera lå i diversitet, i diversity, mangfold, unge mennesker. Og etter hvert ansatte vi også eldre mennesker. Og det samme, akkurat det at vi turte å gjøre alle disse grepene, som fikk Opera der det kom. Et annet selskap som utrolig fascinerende Gelato Group, som drevet av en svenske som har engasjert seg for å hjelpe handelsskolen til å bli mer entreprenørvennlig. Kjempekar. Men når du ser på de menneskene han ansetter, så det ikke veldig mange som kommer fra handelsskolen. Han ansetter folk fra hele verden, bevisst. Kahoot, de også et selskap, de 50-60 millioner brukere over hele verden. Også mennesker, de plukket bevisst folk fra hele verden. De skal være et internasjonalt selskap, da nytter ikke å sitte med 8 personer fra handelsskolen og 10 personer fra NTNU. Sånn funker ikke verden i dag. Du må ha folk i alle, fra alle land, alle aldre. I Startup Lab, så har fokus i Startup Lab, hvor jeg jobber, har vært å få inn folk med mangfold. Vi har i dag 68 nasjonaliteter som har jobbet der. Det 82 selskaper, gründerselskaper som der. Men fokus har vært mangfold. Vi har 19% kvinner. Det alt for dårlig. Innenfor tech så det relativt bra, men innenfor det, våre ambisjoner så alt for dårlig. Men det var 9% for 3 år siden, så vi begynner å komme der. Men det viktigste vi tenker også på alder. Utrolig viktig. Eldstemann som startet selskapet hos oss, 64 år. Yngstemann, 16. Men det vi får til at vi får til disse unge selskapene som unge, sultne folk, som uerfarne og som tør å gjøre ting, så får vi inn litt erfarne folk. Så vi har en liste på 400 folk, sikkert en del av dere som sitter i salen, som har sagt, Rolf, nå har jeg lyst til å gjøre noe annet her i livet, jeg har lyst til å jobbe i gründerselskap, kan du finne en jobb til meg? Så prøver vi å koble det inn. Og det det å sette sammen folk med forskjellig bakgrunn og erfaring, som gjør at man får til innovasjon. Dette en kinesisk jeg må si jente, hun 15 år, hun studerer i Canada, har studert 1 år programmering i Canada. Hun søkte på Google i fjor, før sommerferien, så søkte hun Summer Internship Startup. Og det eneste som dukte opp, eller det første som dukte opp på Google, det var en jobb i Startup Lab. Hun søkte jobb i Startup Lab og kom til Startup Lab som 15-åring og jobbet der i sommer, tok med seg moren sin. Men bare, jeg var i et par av de møtene hvor hun var med, og hva hun brakte inn i de diskusjonene som vi hadde i det selskapet, var helt fantastisk. Dette en annen kar som kom til meg, en fantastisk kar, Majoran. 16 år var han akkurat begynt på videregående skole på Elvebakken, og så sa han, Rolf, jeg har lyst til å bli gründer, jeg har en idé, kan du hjelpe meg? Så sa jeg, ja, det kan jeg godt gjøre, men om du husker, nå går du på videregående, kanskje det bedre at du får gode karakterer, og så kommer du inn på et godt universitet, og så kan du bli gründer etterpå. Så sa han, det med karakterer, det tror jeg går greit, men jeg har lyst til å starte et selskap. Og så pratet vi litt frem og tilbake, og på slutten av samtalen sa han, og så, by the way, jeg har tenkt å ta videregående på 1 år. Og så sa jeg til han, husker du ikke det første jeg sa, du må få gode karakterer. Ja, det mente han jeg skulle klare.
Så startet han selskapet, og etter et år så hadde han fått... Så var han egentlig ferdig, men han hadde fått en 4-er og en 5-er, og resten 6-er, så han var ikke helt fornøyd, så han sa han skulle ta et år til. Og det andre året så fant han ut at han må gjøre noe annet i tillegg til å starte selskapet, så da inviterte han inn smarte folk fra hele verden under 20 år. Han skulle ha tak i 20 personer under 20 som kunne være med på å løse verdens problemer, eller verdens største miljøproblemer i Norge i løpet av sommeren. Det fikk han tak i. Det var 100 stykker som søkte. Han fikk 20 stykker som han fikk sponset inn. De kom til Norge, og de løste problemer, og noen av de problemer som dukket opp. Dette er gjengen, helt fantastisk gjeng. Og de fikk de tre konkrete problemstillinger som nå i ferd med å få til et eller annet på. Et av selskapene det han her, Nitesh fra India, som driver og starter opp et selskap på, som går på å rense vann. Han bruker da en gammel metode, men bruker ny teknologi, så skal han få til det. Så det etablerer vi nå et selskap på. Men det som fascinerende her, jeg satt meg ned sammen med disse her, så tok jeg fram gamle boken som jeg hadde fra Hansen-skolen, så pratet vi om shareholder value, så sa jeg til ham, vet du hva, det som viktig nå må vi beskytte dette her, så at ikke andre griper fatt i det. Hva tenker du? Jeg vil få ta patenter. Ja, hva skal vi med patenter? Hvis vi ikke tar patenter, så risikerer det at det noen andre bedrifter som gjør dette her. Gjør hva da? Ja, de lager rent vann. Ja, nettopp er det ikke det vi er ute etter, sånn. Dette den nye generasjonen. De tenker helt annerledes, men det den generasjonen vi får tak i Norge og på Hansen-skolen. De tenker rett og slett helt annerledes. Jeg kaller den generasjon Å. Det fordi jeg mener den generasjonen som den siste generasjonen som har mulighet til å gjøre endringer som gjør at vi faktisk fortsetter å leve her på jorden. Og jeg tror de kommer til å gjøre det. Jeg har jobbet såpass mye med disse unge. De tenker helt annerledes, og de fantastisk stimulerende. Det gir energi å få lov til å jobbe med dem. Disse menneskene her må dere få inn i selskapene deres. I år... Så gikk det ut igjen da. Young Sustainable Impact heter den organisasjonen til Majoran. Og så la det ut det på internett. Da var det 10.000 søkere fra hele verden. 10.000 personer under 25 år som søkte om å få lov til å komme til Norge i 14 dager for å løse verdens problemer. De plukket ut 25 som satt der. Å få lov til å jobbe med den gjengen der var helt fantastisk. Ting to. Det andre tingen som viktig å få med seg, det at risikovilje det en forutsetning for innovasjon. Det tror jeg den største utfordringen. Det lite risikovilje, og du kan begynne helt på toppen. Det begynner med styret. Styret kommer inn der, og de skal kontrollere alt mulig, og de rapportene som styrene får, det jo bare Excel som skal sitte og forberede i lang, lang tid. Og det ikke fokus på de viktige tingene som å utvikle selskapene ordentlig videre. Det tar man ikke sjansen på. Og hvis du som administrerende direktør eller i administrasjonen skal rapportere noe opp, så du så redd for at du gjør noe feil. Du rapporterer aldri feil, du rapporterer alt som skal være riktig. Det begynner helt på toppen. Og så sier plutselig en i styret, vet du hva, vi må bli litt innovative. Ja, hva gjør man da? Da titter man på organisasjonskartet, og så oppretter man en ny stilling. Den stillingen heter Manager of New Growth IDs. Den blir stående åpen ganske lenge, for det er ingen som tør å søke på den, for den helt umulig å lykkes. Og hvorfor den umulig å lykkes? Fordi denne personen skal rapportere til Director of Spreadsheets, som rapporterer videre til VP of Take No Chances, som rapporterer til Chief ID Killer på toppen. Kommer aldri til å lykkes. Innovasjon ikke en stilling. Innovasjon kultur. Innovasjon menneskene, og det begynner helt innenfra. Man klarer rett og slett ikke å gå på foredrag og kurs og seminarier og tro man blir innovative. Man må klare å ansette folk fra hele verden som utfyller organisasjonen. Et par enkle grep. Litt mer rock'n'roll i styrerommet. Man må tørre å ta sjanser. Styreproffer som går igjen. Styregrossister som sitter i 5 forskjellige børsnoterte styrer. Funker ikke. Man må ha nye mennesker. Man må tørre å få inn nye mennesker. Og jeg har pratet med et par av disse styreproffene. Og de sier, vet du hva? Vi kan ikke ha med unge folk. De skjønner seg ikke på dette med rapportering og sånn. Ikke sant? Men det ikke det styrene må. De må være mye mer engasjert på andre ting enn bare det å lese rapporter. Ofte så leser man ikke de rapportene før man sitter seg på bussen til styret eller på selve styremøtet. Det andre ansett unge og sultne mennesker fra hele verden. Det alt for lite ansettelser av utlendinger i Norge, og det vanskelig å ansette utlendinger i Norge. Det må bli 100 ganger lettere. Vi må klare å ansette folk. Jeg tenker på Hansen-skolen. Da vi var der, var det nesten ingen utlendinger, og så spurte jeg nå, forelesningene på engelsk? Nei, ikke på bachelor, men en del av de på master. Jeg mener at alt skal være på engelsk. Et av de mest innovative universitetene i Amerika, det et universitet i Calgary, University of Waterloo. De har 45% utlendinger. Det det selskapet som, det universitetet som Silicon Valley plukker fra.
Og det siste, fuck up nights. Skal du tørre å bli og ta sjanser, så må du også dyrke at man gjør litt feil. Fuck up nights er rett og slett at de feilene du gjør, skal du få fram i lyset, og skal du fortelle til folk, vi gjorde den feilen, og dette lærte vi av det. Og det må man gjøre internt i organisasjoner. Vi har det på Startup Lab, og det finnes rundt omkring andre steder. Kjempepopulært, man lærer masse av det. Men man må ha det internt i bedriftene, for først da skjønner man at det lov å feile. Og faktisk burde det være slik at sånn fuck ups night, det burde vært et fuck up-punkt på styremøtene. Så hvert styremøte burde hatt et sånn, hva var det vi gjorde feil sist? Da kan du kanskje klare å få en kultur som stimulerer til litt nytenking, at man tar litt sjanser. Så min oppfordring til dere, det er at dere må engasjere dere i startups. Dere har masse muligheter, det finnes masse startups. Det som har skjedd på startup-scenen de siste 5 årene er helt enormt. Vi ser at de flinkeste hodene nå ikke lenger går til oljebransjen eller til McKinsey eller BCG. Veldig mange starter opp egne selskaper. Og det disse selskapene er ute etter, de er ute etter en kunde. Det er dere. Dere er den som har mulighet til å bli den første kunden. For disse startupene så er det så viktig å få en kunde. Hvorfor? Da får de bekreftet at de er på rett vei. Og første kunden, hvis du sier til kunden som en startup, tusen takk for at du er min første kunde, så tenker du som første kunde, vet du hva, jeg skal hjelpe deg. Og blir du litt forsinket i leveransen, så aksepterer du det også som første kunde. Du hjelper deg å lage produkter bedre og bedre. Og du blir en bra referanse for dette selskapet. Utrolig viktig å bli første kunde. Og det finnes masse startup-selskaper som kan levere noe til dere som ikke er helt kritisk for dere, som betyr lite for dere, men som betyr utrolig mye for startupen. Så det er det letteste dere kan gjøre for å få fart på litt deres egen organisasjon, for å begynne å tenke annerledes, men også mye for å hjelpe Startup Norge fremover. Og så er det mange som sier vi skal investere i startup. Orkla lanserte for noen måneder siden at de hadde 100 millioner til startup. Hva skjer da? Da er det 1000 telefoner dagen etterpå. Kjempevanskelig. Så vær litt forsiktig, og når du skal investere, må du tenke litt nøye gjennom hvordan skal dere investere. Og veldig mange tror at vi skal investere, og da skal det være strategiske investeringer, men for hver strategiske investering du gjør i et startup, så begrenser du muligheten til det startup-selskapet. Så det er ikke en drømmesituasjon for et startup-selskap på 3 personer å få en strategisk investor, for da er veien litt låst. Hvis du skal investere, prøv å gjøre det som finansiell investering, og gjerne gjennom noen andre hvis du har mulighet til å gjøre det, så slipper du å bruke veldig mye tid på det. Par minutter om Startup Lab før jeg slutter. Startup Lab ble startet for 5 år siden. Vår tanke er å få tak i de beste innenfor tech som kommer til oss, og vi skal hjelpe dem. Vi ønsker å være Olympiatoppen for tech-startups. Hos oss skal de være i en periode. Vi skal hjelpe dem å bygge grunnmuren. Vi skal hjelpe dem med massasje og sponsorer og alle sånne ting. Og skal vi få dem ut så de er klare til å ta verdensmarkedet. Totalt så har vi hatt 250 selskaper innom. Det er vanskelig å komme inn. Vi sier nei til 9 av 10. Vi skal ha en selskaper som ønsker å være med i et miljø og bidra. Hvis du bare skal ha et kontor, så finnes det masse steder rundt omkring i Oslo hvor du kan få kontor. Skal du være med og få hjelp og gi hjelp, så er du velkommen. Og driver med tech, så er du velkommen til Startup Lab. Det første vi gjør, vi får inn de beste, og da har vi en headhunter som jobber med dem for å se på hva skal til for å få det teamet til å bli så mangfoldig som mulig, at man får dekke det man må kunne. Og da trekker vi inn folk, litt eldre folk som går på andre skoler og andre steder for å hjelpe dem med ting som for eksempel Tor Rørhus utvikler ikke kan. Så hjelper vi den første kunde. Vi får det til å fokusere. Vi sier at det viktigste du gjør, det er ikke å gå på gründerarrangement og drikke gratis Prosecco. Det er rett og slett å lage et produkt som noen er villig til å betale for. Første kunde er utrolig viktig. Så det som vi representerer, vi som jobber i Startup Lab, er et nettverk. Så det at vi ringer til dere og sier, vet du, nå har vi en startup som jeg tror kan være interessant for dere, da stiller dere opp. Det gjør dere, alle sammen gjør det. Utrolig pay it forward kultur etter hvert. Og dere må bli første kunden. Og så investerer vi i selskapene. Men vi investerer først etter vi har blitt kjent med selskapene i 4-5 måneder. Og det er som et samboerskap før man gifter seg. Og det tror jeg er ganske greit. Da vet gründeren at vi er noen å stole på. Vi deler verdier og visjoner. Og vi vet at dette er et selskap. De får til mye med lite. Veldig ofte så investerer man i gründere basert på at de står på en scene og pitcher. Og det er kanskje den som er flinkest til å holde foredrag som får penger. Det er de som faktisk klarer å gjennomføre som skal få penger. En idé er verdt veldig lite, det er gjennomføringen som har vært veldig mye. Ideen kommer til å endre seg 1, 2, 3, 4 og 5 ganger i løpet av neste årene, det vet vi. Evnen til å gjennomføre, det er det som er viktig. Og så har vi sett nå etter hvert det som har skjedd, at næringslivet mer og mer ønsker å engasjere seg i startups. Vi gjorde det først for at de skulle bli første kunde, og så ser vi at næringslivet ønsker å lære av startups for å jobbe mer som startups, og det har de sett det beste vi kan gjøre, det er å jobbe med startups.
så ser vi at selskaper som Telenor og DNB og andre selskaper, de jobber tett mot startup rundt omkring, ikke bare i startup-lab, men andre steder, for å lære. Og de bruker, de sender interne til å sitte i startup-lab sammen med startup-selskaper. Telenor hadde 5 interne ideer som de skulle videreutvikle, i stedet for at de skulle sitte på Telenor-bygningen, hvor det var garantert at det var en 50-årig siviløkonom som kom inn og sa, vet du hva, det prøvde vi for 10 år siden, det kan du bare drite i, det funker ikke. Så satt de 5 selskapene, satt hos oss i startup-lab, hvor det var garantert 10 gründere som kom bort og sa, dritkult, dette går bra, her skal vi prate med den, prate med den, prate med den. Så det er en helt annen måte å jobbe på. Så vi jobber med næringslivet, og vi inviterer næringslivet til å komme og ta en prat. Vi sier at det er veldig vanskelig å finne ut hvilket selskap man skal investere i. Ta et eksempel som er litt spennende for tiden, det er Remarkable. Er det noen som har hørt om Remarkable? De lager en pennbasert eller digitalt ark. Det ser ut som en tynn iPad eller en Amazon Kindle, hvor man skriver notater. Det kom en kar til oss for 3,5 år siden, som sa han hadde lyst til å gjøre det. Han kom fra BCG, smart kar, smart team. Og så sa vi, ja, diskuterte det. Det var vel ikke noe som typisk mange ville kaste pengene på. Vi investerte ganske tidlig, eller som første investor. Og så vi hvordan han utviklet seg. Hva var det han gjorde riktig? Jo, han ansatte riktige mennesker med forskjellige kompetanser hele tiden. Og så lanserte han nå, før han hadde produktet klart, i desember i fjor. Han har forhåndsolgt det brettet 130-40 millioner kroner. Men bare sett hvordan han har bygget opp. Det er teamet som er alt som er avgjørende for dette her, sånn. Og hvordan de teamene representerer forskjellige ting, forskjellige alder, forskjellige bakgrunn. Og vi sier vi er ikke dommere av gode og dårlige ideer. Vi tror at vi kan skyte litt med hagle basert på de menneskene vi har jobbet sammen med, og vi tror på menneskene, og at noen av de vil gå igjennom. Så hvis dere vil, ta gjerne kontakt med meg på StartupLab. Det finnes masse andre spennende miljøer å prate med, men jeg utfordrer dere. Bli første kunde til en startup. Og så en siste ting. Jeg holdt et foredrag, jeg fortalte om Sergey Brin, også på andre skolen på symposiet. Da glemte jeg på slutten å fortelle at det var fake news. Sergey Brin gikk aldri på andre skolen. Men hadde han gått der, så ville han helt sikkert ikke vært i klubben. Han ville vært på dette EDB-rommet. Men så kom rektor bort til meg etter foredraget på andre skolen, og så sa han, jøss, jeg visste ikke at Sergey Brin gikk på andre skolen. Og så tenkte jeg skulle dra og spøke litt lenger, så jeg sa, hva, visste du ikke det? Du må jo skrive til han, han har jo masse penger, han kan jo støtte andre skolen med masse penger. Og så skulle jeg til å fortelle at det var fake news, men da ble jeg dratt bort, så jeg fikk aldri fortalt det. Takk for meg.